Brasserie til sjøs. Det også fisk à la fisk. Klart. Båtmiddag ikke så verst. Viktige temaer kan jo dukke opp når som helst, også når man spiser. Ja. Viktige ting i båt. Ja. Som viktig å ha. Fordi vi hjalp en båt som ligger rett rundt hjørnet her. Ja, en seilbåt med håndkle på bommen. Ja, og de hadde fått tau i propellen i dag. Og det noe dritt. Ja, det veldig, veldig kjedelig, og ting skjer jo på vannet. I går, nei, det var til morgenen i dag faktisk, så vi en seilbåt som skulle bakke ut, og så klarer jolla og tøbbet å sette seg fast i en sånn bøye som ute der. Og mannen må ut av båten, og det mye greier som skjer. Ja, det kjedelig, og da skjer ting veldig raskt. Så derfor må man alltid ha ombord en veldig sylskarp kniv. Ja, yes. Så du kan kappe greiene og komme deg fri. Ja, veldig, veldig raskt. Og den må jo ikke være bortgjemt under og borti. Det en ny dag etter en hyggelig kveld på krogen. Ja, og vi har bråbestemt oss. Ja, været har endret seg fryktelig. Men det ikke så galt. Det overskya, ikke noe regn. Kastene vel en 12-13-14 meter i sekundet nå. Og vi har bråbestemt oss. Vi går til Marstrand. Det ikke mange plasser, men vi prøver. Ja, vi ringte og spurte, og de sa ja, vi var hjertelig velkomne, men de kunne ikke love at det var noe ledig, for folk skulle ikke gå noe sted i dag. Men da prøver vi. Men det gjør vi. Ja, vi går. Skulle det være fullt når vi kommer frem, så får vi heller tenke alternativt når vi kommer så langt. Hva årets motto? Stick to the plan. Dagens lille havnetips hvis du skal til Kjelløen Knippland, så det der en veldig hyggelig plass. Lunt og fint, flyttebrygge på innsiden. Matjes restaurant i Indre Havn. Blir en fin plass ledig for noen. Her ble det ingen sanitæranleggstest fordi vi måtte bestemme oss så fort for å dra til Marstrand. Men jeg stakk hodet inn, og det så helt fint ut. Gratis når handleien betalt, og ja, rent og pent. Der kommer vinneren av plassen vår, tenker jeg. Det blir snykt. Det blåser friskt når vi kommer ut på her nå. Her det surfing på bølgene som gjelder. Hvor mye vinner vi på dette her, Anders? På surfingen? Ja. I forhold til å gå mot, så det jo ganske mye. Men får vi litt ekstra fart av bølgene? Nei, men vi får ikke noe brems i hvert fall, som vi får når vi kjører rundt. Det blåser jo 12-14 meter i sekundet nå, og det jager seg opp selv innenskjørs på E6. Ja. Men ikke noe satt om i dag. Nei, vi ser Marstrand i det fjerne. Veldig fint innseilingen til Marstrand da. Ja. Her vi i et klassisk eksempel på spiret i konflikt mellom seilbåt og motorbåt. For seilbåtene har så dyp kjøl og så retningsstabile i vinden at de kan kose seg og kjøre i 2 knop på de trangeste små stedene og se seg omkring og nyte. Mens vi som trenger i hvert fall 4 knop for å ha styrefart, vi kommer i trøbbel hvis man bestemmer seg for å blokkere i 2 knop, for da kommer vi rett og slett til å blåse på land. Så det må man huske på å ta hensyn til når man nærmer seg seilbåter i trangt farvann. Her kommer Marstrand frem. Karlstens festning.
jeg påstå at vi var litt i overkant heldige. Tusen takk for det. Vi rundet alle bryggene og angrep fra nord. Og vips, så var det en ledig plass. Den hadde vært ledig i noen sekunder, fikk vi beskjed om. Så nå ligger vi altså på flytebrygge. Midt i kremen av Marstrand. Det er ganske heftig ankomstvind, men det gikk jo helt greit. God kaptein. Fantastisk mannskap. Vi bestemte oss jo ganske fort, så nå er vi nødt til å ta en dusj, Andersen. Ja, havneavgift og dusj. Her er det også akterfeste, akterline, som danskene kaller det. Vi har strøm i Marstrand. Fine greier. Og så har jeg nettopp sett prislista her. Nå er det høysesong. Da er det 505 kroner for vår båt. Som ligger på plass. Som akkurat nå får konsert av Elida, som farter opp og ned svenskekysten hver sommer. Det var en enormt riktig vurdering å holde seg til planen. Det ser så fint ut etter restaureringen. Vakre Marstrand, med det jeg tror er en knokfull gjestehavn. Og siden vi er i behov av en dusj, så begynner vi vel med servicebygget her da. Ja. Sånn er det i dusjen på Marstrand. Veldig rent og fint. Ikke så privat som de fleste andre steder. Men det er seilernes hovedstad, og det er bra. Bra nok for en seiler, bra nok for meg. Så Marstrand gjestehavn, de leverer. Og så er det veldig god service. Først festes havneavgiften godt synlig på båten. Hei, nå skal vi spise. Og vi har fått anbefalt 2 steder i Marstrand hvis vi virkelig skal hygge oss. Det ene er restauranten på Grand Hotel, som også nå har akkurat blitt restaurert i resepsjonsområdet. Og alle rommene har forskjellige tapeter, sånn veldig fint. Kanskje vi kan komme inn der i morgen. Eller så var det Johans Krog. Johans Krog heter det her i Sverige. Vi valgte Johans, for her har vi aldri vært før. Og her er det vel litt mer sånn fransk kjøkken på Grand. Veldig mye fisk, og det har vi spist. Og der har vi vært en gang før også. Så vi går inn. Dette var jo ikke dumt. Nei, det var litt vanskelig å snakke nevne. Og det er veldig hyggelig med folk som har det gøy. Men det er litt hyggelig at vi 2 kan snakke sammen nå. Nå er det jo alltid sånn at når man er på restaurant og gleder seg over å få maten på bordet, så glemmer man å filme. Ja. Så å filme tomme tallerkener, det har vi sluttet med. Ja. Ja. Men det var fantastisk godt. Altså, det er skikkelig opptur. Ja. Johans Krog, det er et tips for Marstrandsturen. I første etasje, vi prøvde oss der først, for vi var redde det var litt kaldt ute, ettersom det regner og sånn i dag. Men det var veldig høyt støynivå. Altså kjempehyggelig, men det var ikke mulig å snakke sammen. Og vi synes jo det er litt hyggelig å snakke sammen da, når vi spiser. Ja. Så da fikk vi mulighet til å sitte oppe
oppe ute i stedet, Ja. og det var så hyggelig. Finnes det plass, så spør de alltid oppe eller nede. Og da er vårt tips nesten uansett hvordan været er, velg oppe. Ny dag. Og jeg har lest litt om naboen, Havgap. Verdens første helelektriske yacht. 61 fot, bygd i Holland. Eies av en nordmann som heter Ivar Presthøyden, tror jeg. Gjør 5 knop i 8 timer på en lading og har dieselaggregat. Så kan forlenge den distansen. Rolig havna foreløpig. Klokka er ikke mer enn 7:15, tror jeg. Men det er godt å komme seg på om morgenen. Her var det ekstremt stemningsfullt. Nå kommer vi til Nåløye. Nålsøgat. Hallo i Nåløye. Hei du. Her kommer vi til favorittstedet til våre barn da de var små. Det var ikke alltid like lett å få dem med på turer og gå hele tiden, men det her synes de var spennende. Marstrand har jo masse for både voksne og barn. Badeplasser, lekeplasser, denne gåturen rundt, butikker. Og så har de en egen sånn molo hvor man kan bade hvis det er mye sjø, som er helt rolig, og det er sandstrand. Og så er det også et veldig kult sted for ungdommer og unge voksne. Vi får gå gjennom Nåløye da. Før Nåløye så gikk vi på den ytre stien som er merket med hvitt. Den er veldig mye mer spennende enn den som går litt lenger inn på øya. Ganske smalt her. Ikke tenke på at det fjellet til høyre har lyst til å lene seg mot det til venstre mens du står her. Vi er gjennom Nåløye. Hva sa du? Ja, du vet. Det er ofte et problem i dører. Det er Sankt Eriks park du går glipp av hvis du tar den ytre stien. Det er flott der også, men det blir mer innlandsopplevelse. En flott park. Slik ser parken ut. En annen ting som er viktig er at hvis du er på løpetur, så lønner det seg å ta gjennom parken og ikke Nåløye. Fordi det jo er fryktelig trøblete å løpe nedi der. Mens gjennom Sankt Eriks park så er det en flott løpesti som går helt ut på fjellene igjen, eller ut på Svabergene. Rød og blå løype kan du følge da. Et eller annet sted rett i nærheten her er det også huler i fjellet.
som man tror veldig mye eldre enn sjøfartshistorien i Marstrand. Så det også spennende. Ligger opp til venstre her et sted, så den kan du lete etter. Den kan jo ikke unnlate å ta med dette da. Kanskje det vakreste på hele turen. Et lite tjern, hvor de har satt opp benker rundt, og spesielt på ettermiddagen så det utrolig flott her. Og benk ved tjernet. Romantisk. Et siste notis fra denne lille avstikkeren via St. Eriks Park. Det utrolig mye forskjellig type natur du treffer på den delen av øya også. Så konklusjonen vel at du bør få med deg begge deler. Både den ytterste stien med nåløyet og stien gjennom St. Eriks Park. Så her borte der veiene skilles når du har gått øya rundt med klokka. Så da skal vi tilbake der vi slapp etter spaserturen gjennom Nåløygat. Over til dere, Lilly og Håse. Vi går videre rundt øya med klokka og snart fremme ved det nye kurbadet som ligger på plassen foran Sosietetsbygget. Der det nye kurbadet som åpnet for noen år siden. Og det ble kjøpt av Hedin, han som Sveriges største og kanskje Europas nest største bilforhandler. Han har også Sosietetshuset som vi straks kommer til å få se. Og i går så fikk vi høre av naboene hans inne på Koen at han nå så godt som i mål med tillatelse til å bygge et nytt kaldbadshus her. Det har stått et slikt her tidligere. Og han har fått rekonstruert hvordan det kan ha sett ut, og fått alle tillatelser, bortsett fra de marine, tror jeg, til å bygge et stort badeanlegg her. Så det kommer til å bli fantastisk fint. Så det basseng her, og så det Sosietetshuset, som han også, bilmannen, har eier og har pusset opp. Og der tenkte jeg kanskje at jeg skulle ta med kjæresten min på en Hugo Spritz i solen på ettermiddagen en gang. Ja, vi jo to av Spritz venner. Ja, det vi. Sosietetshuset. Det var vel et gentleman's-fengsel oppe på Karlsten festning i mange år. Og det sies at de som satt fengslet der var hvitsnipp-kriminelle fra Göteborg og Stockholm, og at de hadde visse privilegier. Blant annet fikk de gå på stand med hver sin fengselsvakt på kveldene. Så da var de blant annet på Sosietetshuset og drakk bobler og ble kjent med vokterne som skulle passe på at de var i cellene sine i kjelleren på Karlsten resten av uka. Der oppe ser vi Karlstens festning, og der satt alle kjeltringene. Og det var spesielt en som utmerket seg, som het Lasse. Fordi han var veldig god til å kle seg ut som en dame. Og da kalte han seg Maja. Så her har vi en krog som har blitt oppkalt etter Lasse Maja. Det tid for en tur til Koen. Yes. Og da vi på Marstrandsfergen. Lasse Maja her også. Også i Marstrand det veldig mange flere dansker i år enn vi har sett tidligere. Så hyggelig. Det en gammel Marstrandsferge. Marstrandstrikken. Marstrandskvelden, solen har gått ned. Det helt greit, vi har pledd. Veldig stille og rolig. Hvordan går det med heklingen? Jeg hekler og hekler.
går stadig fremover. Det er en ny dag i Marstrand gjestehavn. Besetningsmedlem nummer 1 hviler. Så hun skal få hvile, mens jeg skal gjøre et nytt forsøk på magisk svamp med blå stripe. Så skal vi få vekk noen av disse svarte stripene som regnværet har gitt oss. Ja, det funker den til. Ja, absolutt godkjent foreløpig. Nå har magisk svamp med blå stripe fått mulighet nummer 2 til å hevde seg. Konklusjonen er nøyaktig den samme som sist gang. Magic svamp uten blå stripe er bedre. Men den er ikke så verst på glassfiber med striper og sånn. Lilian meldte at den var nesten ubrukelig mot grova på siden i vannlinja, men ikke helt ubrukelig ombord. Nå kommer den store testen, for her er det mest skittende gulvet. Og det blir jo betraktelig bedre der. Så ja da. Den får vi brukt opp, den pakka med Magic Svamp med blå stripe. Det var dagens reklame. Når det blir akutt rengjøringsbehov. Men det kan ikke være med. Men du er flink, altså. Hallo? Jeg er ikke dum. Jeg er den fineste og snilleste og godeste du vet om. Ja. Takk for vaskejobben. Du klarte deg uten magisk svamp med blå stripe. Rett ut mot havet fra Karlstens festning finnes klippene og nakenbadene. Et for damer og et for herrer. Skulle jo tro vi hadde kommet så langt i 2024 at vi ikke trengte å separere kjønnene. Men slik er det altså her, og det blir ganske strengt overholdt av jeg inntrykk av. Jeg leste litt om det, og grunnen til at det er separert fremholdes først og fremst å være at det finnes noen stakkarer som enten ikke har nære nok relasjoner eller internettilkobling, som i stedet velger å sette seg på fjellet for å glane, fordi at noen velger full frihet og bading og soling i Adam og Evas drakt. Så sånt er jo leit, men da blir det separat. På nakenbadeplassene finnes det både badestiger og omkledningsrom. Jeg tror noen skal bade. Det er jo nesten trist å forlate Marstrand havn i så fint vær. Men desto hyggeligere å kjøre båt. Så det skal vi gjøre nå. Kan du ta kort om havnen her. Den foreløpig suverent dyreste havnen. 505 kroner for en båt på 11 meter. Helt ålreite sanitæranlegg som vi har sett. Og litt forskjellige typer liggeplasser. I syd, veldig utsatt for sønnavind og sydvest. Skvalpebryggene. Neste brygge, bukningsbar, som de sier. Jeg vet ikke om det er dockspot, ja. Så der er det liten vits i å gå inn hvis ikke du har booket. Og så har du de 2 nordre bryggene, hvor i hvert fall nordsiden av nummer 2 og hele den øverste er drop-in-plasser, og faktisk de beste plassene i havnen. Og så har du den store flytebrygga lengst nord, for båter som er 14 meter eller lenger. Så da ses vi til neste år da, Marstrand. Du må ikke glemme cruisehavna på andre siden. Nei, sant. Hvis du har litt større båt. Ja. Sånn som yachten fra Sveits.
Da har vi forlatt plassen i Marstrand. Den ligger nå rett bak oss der. Når man bakker ut av en plass på den måten, så er det viktig å se at fergen ikke kommer, i hvert fall ikke alt for tett på. Fergen kom, men ikke for tett på, så det gikk fint. Akterfortøyninger er jo også, men det sier seg selv, en liten utfordring hvis man skal legge fra i sidevind og har vanskeligheter med å kontrollere stumpen eller bøden på båten. Men da er det bare å bruke motoren aktivt. Nå drar vi videre til sjøs, og der kommer en annen aksepær. Den må jo hilse. Nå er det et sildesamfunn vi skal besøke. Vi skal ikke langt, vi skal til Kledesholmen. Nordvestavinden har klart å bygge opp litt bølger inn mot Marstrand og Oøen. Der ute ligger Paternoster, et av de karakteristiske skjærene langs vestkysten. Og vi velger ruta på innsiden Åstol i dag, så slipper vi å ligge og dunke og få alt havet opp på båten. Åstol, en deilig liten øy i fjorden her på utsiden Marstrand. Før vi svinger nordover igjen og går inn foran, eller gjennom Rønneng.